Jeg skulle egentlig ha postet denne videoen for lenge siden, men jeg har ikke tid til å redigere en gang fordi jeg bruker så lang tid på det. Men nå tenker jeg, jeg må bare dele litt før jul. Hallo folkens, i dag tenkte jeg at dere skulle være med å se hvordan hverdagen min er som student, spesifikt sykepleierstudent, hva jeg gjør. God morgen folkens! I dag er det digital undervisning, og jeg sovner gjennom hele forelesningen. Og nå skal vi på studentsenteret og jobbe litt. Så dere får bare være med, så filmer litt her og der, og setter sammen. Så må vi se hvordan det blir. Yeah. Ups, Tinder match. Bergenby studentsenteret. Veldig fint. Veldig, veldig, veldig fint. Så nå er vi på studentsenteret. Skal ha lunch. By the way, jeg er bare på besøk i Bergen, der Safa bor og studerer. Så, ja. Så i dag er det Halloween! Kom her! Kom her! Winnie, Winnie! Hva du er for meg? Fem? Fem! Den er jo helt ødelagt. Det var fint, det var fint. Det var veldig fint, så vi gledte oss. Bergenby, her kommer med! Nå skal vi til Fløyen. I dag er det søndag. Det var kjempekjekt i går. Ja. Bergen. Nå begynner vi å nærme oss. Altså folkens, det var så utrolig deilig tur å bare lufte hodet og bare koble ut. Det anbefaler jeg. I dag skal jeg ta med dere til Sim Arena. Ok, så nå er jeg armet meg, så nå skal jeg bare pakke, og så skal jeg stikke opp til skolen. Ja. Så her er garderoben, der vi skifter til uniform og tar med nødvendig utstyr som trengs. Før vi går inn til Sim Arena. Der er Maria. Og Maria. Ja. Ja. Oh, ja. 2,50 står det her. Er det denne? Er det det? 2,42. 37. Og det er denne her. Hvem er denne her? Det er på våre siden. Den er med. Vi må bare ta på lys. Ja, viktig. Viktig, viktig. Ei, om det er såpa? Det er jo mye greit, men jeg bare er det samme som Maria. Ja, ja, ja. Så her pleier vi å være på kveldene og øve på forskjellige prosedyrer for å bli flinkere. For i januar så har vi
en stor eksamen der vi skal utføre en av prosedyrene. Jeg har så utrolig snill medstudent, Maria. Tusen takk. Utrolig gøy å jobbe sammen med deg. Planen for dagen er å trene på vitale målinger. Det er blant annet puls, respirasjonsfrekvens, temp, blodtrykk og så videre. Til slutt så var det blodtrykk igjen. Da var det Maria sin tur. Altså, det er så utrolig gøy å trene på hverandre, for du får en helt annen type måling enn hvis du hadde gjort på en dokke, fordi da får du nesten samme måling hele veien, enn på skikkelig. Ja. Det var jævlig å finne hjertet. Og da er vi snart ferdig. Til helt slutt så reier vi alltid opp alt rent. Nå er det bare 2 uker til jeg har eksamen. 1 uke til den første eksamen, og 2 uker til den andre eksamen. Og hvordan går det? Jeg vet ikke. Krisetravelt. Det er liksom hektisk. Det er... Åh, nei, jeg er utrolig, utrolig sliten nå. Så legemiddel er den 6. desember. Og så nasjonaleksamen i anatomi, fysiologi, biokjemi og det. 15. desember. Jeg har nesten ikke liv utenom skole. Det er liksom det hardeste med sykepleien er det vi har nå. Og så blir det bedre etter hvert. Huden, fordøyelsessystemet. Her er hele muskelen, bare fremsiden og ikke baksiden. Det tok så lang tid å tegne, så jeg orket ikke tegne baksiden, så jeg tok bare fremsiden. Her er sirkulasjonssystemet, hjertet. Her er ren nyre. Her er respirasjon. Og her er nervesystemet. Ja, komiske grunnstilling eller alt det der. Sånn proksimal, lateral, distal, Og her har jeg blodet. Og så her er celler. Det er genetiske koden. Hvis du likte dagens video, så gjerne gi en likes. Husk å kommentere, abonner, subscribe. Yes. Hvis jeg ikke legger ut mer video, så vil jeg si riktig god jul til alle dere. Bruk tid med familien, venner, slapp av, pust, kos dere, spis masse, kos dere masse. Det skal jeg gjøre. Slapp av masse hvis jeg får tid. Da snakkes vi, folkens.